Ja, folkens. Oi, jævlig. Jeg litt mer vant til å ha myggen rundt her og ikke opp i munnen. Dere kan kanskje se at vi har begynt å rydde litt på Oslo-bordet. Vi begynner å nærme oss tingets slutt. Vi har ikke så mye mer å si enn at vi har hatt det veldig artig med dere. Det siste vi vil si til dere er en praktisk er at ikke nå, men når møtet blir, når vi helt ferdig etter taler og avtaker og slike ting, så vil vi gjerne ha stemmelappene, mandatlappene deres. Både dem som har observatørstatus og dem som har delegatstatus, ber vi måtte bli levert oppå her. Så får vi ordne det. Og så får dere si ifra hvis dere har, når dere har levert, så at vi får en liten sjekk på det. For de der lappene her, de vil du gjerne ha tilbake til neste år. Men da er det min glede og mitt privilegie å ønske Lars og Ina opp på scenen. Så jeg gir bare ordet over til dere. Vær så god. Supert. Takk, Markus. Da håper vi at alle er mett på mat og inntrykk og faglig påfyll. Vi vil takke ordstyrerbordet for god og ryddig møteledelse. Så har vi en liten gave til Markus, og så må vi samtidig takke Marit og Maja for en super gjeng de har vært. Tusen takk. Ja, takk til dere. Tusen takk. For å runde av det første felles UFT for hele Trøndelag, har vi fått med oss Karen Espelund. Hun er påtroppende fylkesdirektør for kultur og folkehelse. Ja, og nå UFO ungdomsutvalget takker alle sammen for at dere har vært her og ønsker å kvele hjem. Og bussen står klar når Karen er ferdig, men så vil vi at Hilde og Olav skal komme opp hit, så hever vi møtet i lag. Jeg merker det søteste jeg verber på. Nå er møtet hevet. Da sier vi vær så god til Karen Espelund. Takk skal dere ha. Det var en verdig heving av møtet. God dag alle sammen. God dag. Jeg har lyst til å starte litt med å si noe som er ganske grunnleggende for meg, og som er grunnleggende, tror jeg, i deres liv også. Og det er, som jeg alltid sier og har sagt i mine år i fylkeskommunen, livet leves lokalt. Dere lever livene deres i lokalsamfunnene, dere lever dem i kommunene. Og det livet starter i familien selvfølgelig, det går i skole, det går i barnehage, det går i kore, det går i korpset, det går i idrettslaget, det går i 4H. Dette er deltakelsesarenaer som er lokalt, og det er mestringsarenaer. Og det er kjempeviktig som perspektiv også med en fylkeskommunal hatt på. Og det er derfor veldig ordentlig å registrere, og en av ordførerne kom nå. Jeg har tenkt å sitere uansett om hun dukket opp. Det er ordførere som ønsker barne- og ungdomsråd som aktive deltakere i å forme dette lokalsamfunnet fremover. Meråker er en av dem. Så her er viktig at dere tar barn. En av oppgavene som dere har også lista er å få opp aktive barne- og ungdomsråd. Og vi skal være med fra fylkeskommunens side og understøtte. Fordi herre handler om hva slags fremtid skal det skapes. Så det er dere som må være med på å skape den fremtiden. Vi som er litt godt voksen nå, vi skal etterlate oss en jord som forhåpentligvis kan blomstre og være grønn i mange, mange år. Vi har et ansvar for det. Men
Vi trenger dere i de type prosesser. Derfor synes jeg det kjempeartig at dere var så aktive under også diskusjonen knyttet til Trøndelagsplanen som går på hva slags Trøndelag skal vi forme sammen. Så kommunale barne- og ungdomsråd viktig i mitt hode, og vi vet at mange av dere har aktive barne- og ungdomsråd, men vi mangler noen steder. Vi trenger dem. Så vær med på at vi får til det, får ungdommens stemme tungt inn. Dere har i siste timen, når jeg har hørt på dere også, snakket mye om kommunesammenslutninger. Det skjer. Det kommer til å komme fremover, og da blir det mindre viktig at deres stemme er med. For her skal kommunene diskutere hvordan skal vi forme våre strukturer, våre prioritert, hvordan skal vi bruke ressursene, hvordan skal det organiseres, så kommunene tar den viktige oppgaven med å være både god på velferdstjenester, altså på alle typer tjenester, og på utvikling. Så vær der. Ungdomsdemokrati er kjempeviktig. Så skal vi bygge Trøndelag sammen. Toro, fylkesordfører, var helt sikkert tydelig på det. Det bruker han å være. Og derfor igjen, jeg ser arbeidsprogrammet dere som jeg har lest gjennom, som dere har jobbet med de her dagene her. Kjempegode innspill. Viktige tema som er viktige for dere, og det skal det være. Og da må det være viktige tema også for en fremtidig for fylkeskommunen. Dere har vært opptatt av psykisk helse. Dere har vært opptatt av seksualundervisning i skolen. Og da blir det noen tjenester dere er opptatt av som vi skal merke oss. Elevtjenesten, kjempeviktig. Skolehelsetjenesten er viktig. Det må ikke bare være en dør, som dere sier. Det må ikke bare være en dør med den tjenesten på. Det må være noen på innsida her. Noen å snakke med. Noen som kan bistå. Og det leder inn i en annen oppgave som fylkeskommunen løfter ganske tungt. Og det går på folkehelsesiden. Folkehelse bruker jeg å si, det handler om alt annet enn helse. Det handler om hvordan du opplever å få lov til å være med i en deltakelsesarena i lokalsamfunnet. Det handler om hvordan du blir møtt på skolen. Det handler om å bli sett. Det handler om å få lov til å være med. Det handler altså om å finne mestringsarenaer, og det handler om å ha noen å snakke med. Så det er på en måte også folkehelseperspektivet vi skal legge til grunn, og igjen så blir kommunene kjempeviktige i det arbeidet, fordi det er der dere bor. Mulig Tore O sa det, eller Ellen sa det. Vi bruker å si det er ingen som bor i fylkeskommunen. Folk bor i kommuner. Det er viktig perspektiv, og det er viktig at fylkeskommunen har den tilnærmingen. Så har dere vært opptatt av hybelboere. Dere er opptatt av distriktsskolene. Og dere er også opptatt av å finne koblinger. Når man flytter på hybel og begynner på videregående, hva finnes av arenaer i lokalsamfunnet? Hvor kan jeg knytte ting? Hvor kan jeg engasjere meg? Hvor kan jeg finne, hvis du elsker å stå på snowboard, hvor gjør du det? Den type informasjon kan vi også bli bedre på. Og kommunene, hva finnes av kulturtilbud? Hva finnes av arenaer? Og det er viktig for dere som flytter på hybel. Og det er viktig for de flyktningene som nå skal bosettes. Enda viktigere. Og jeg sier ikke at det ikke er viktig for dere, men de har også språkvanskene å komme over. Så det er viktig uansett det er å klare å løfte fram hva finnes av den type arenaer i lokalsamfunnet. Så har dere vært opptatt av samarbeid i rådgivningstjenesten. Det tror jeg er helt avgjørende at man klarer å få til et godt samspill, og det vet jeg at videregående enhet er opptatt av. Hvordan samspiller vi med kommunene også på hele grunnskole- og videregående løpet, slik at rådgivningstjenesten blir kvalitativt god, gir gode råd, klarer å lese dere, klarer å være god samtalepartner på det. Det er viktige veivalg i livet for dem som er 14, 15, 16 år. Så det har vi notert oss som en viktig inngang. Dere er opptatt av samferdsel. Opptatt av samferdselstilbudet og kollektivtilbudet i distriktet. Det vet vi. Det er høyt på agendaen i Trøndelag fylkeskommune. Når vi sier at Trøndelag skal bygge sammen, så skal det ikke bare bygge sammen veimessig, kollektivmessig, men det skal også bygge sammen identitetsmessig. Men samferdselssiden er en viktig del av det. Og der har det stort fokus, som jeg var inne på. Det jeg ikke kan love dere, jeg kan ikke love at det blir brutt å gjøre. Det kan ikke jeg, for det har jeg hørt har vært et tema siden tidenes morgen, det kan ikke jeg stå her og lov. Men det kommer sikkert opp som tema igjen. Det er lov, og det er lov til å være engasjert igjen for sine lokalsamfunn. Frivillige organisasjoner har sagt til Nye Trøndelag fylkeskommune, vi slår oss sammen, sier de. Det er ikke bare fylkeskommunen som slår seg sammen.
idrettskretsen gjør det, fire årlagene gjør det, veldig mange frivillige organisasjoner, også på barne- og ungdomssiden, slår seg sammen og blir et fylkeslag. Og da sier de til oss, det er langt fra Oppdal til Rørvik, og det er det. Hvordan kan dere hjelpe oss sånn at vi kan drive den frivillige aktiviteten på enklest mulig måte? Det var frivillighetskonferansen i Nord-Trøndelag i Steinkjær for et år siden, veldig tydelig på. Og så har vi kludd oss litt i hodet og tenkt, for det handler om hvordan kan vi kommunisere på en god måte, uten å måtte reise oss hjel. Så vi har lyst til å prøve å få til en styrking av bibliotekene, av videregående skole, og av kulturbyggene som måtte finnes rundt om, det finnes det mange av. Hvordan kan vi prøve å få rustet dem opp så de har gode kommunikasjonstjenester, de har et bredbånd som fungerer, de har en storskjerm og teknologi som gjør at man kan ha et godt møte uten å bli avbrutt fordi linja hakker. Så vi ønsker å prøve å skape noen digitale møteplasser på disse stedene. Vi ønsker å få med oss en del samarbeidspartnere, for det koster noe litt, og se om vi klarer det. Er det en måte å møte det ønsket fra frivilligheten på? Hvordan kan vi treffes på enklere mulig måte? Så det skal jeg i hvert fall love at vi gjør et forsøk på, og se om vi klarer å få til, om ikke overalt og ikke fra dag en, det kommer ikke vi til å klare, men se om vi kan bistå frivilligheten på den måten. Det ønsker vi. Gratulerer med nytt valg. Stort engasjement. Dere er forbilledelig ryddig i måten det håndteres på. Mange har lyst til å være med. Mange har lyst til å være med på å bygge felles plattform for ungdomsarbeidet fremover, og det er strålende. Nå er organene etablert, så jeg tipper at Toro inviterte dere godt inn i det arbeidet. I hvert fall har jeg hatt opplevd gode appeller fra ungdommens fylkestingsleder i Sør-Trøndelag fylkesting gjennom mange år. Og Toro sa det sikkert, det er eneste som får applaus. Det er den ungdomsrepresentanten som holder appell, for det er ikke lov til å klappe. Men der brytes reglene, og det gjør dem lett. Så gratulerer med valg. Vi skal ta aktivt forhold til arbeidsprogrammet dere har utformet og debattert og hatt aktivt beslutning rundt. Der ligger det mye utfordringer til oss også. Jeg lover at vi skal være gode på samarbeid. Dere har vært opptatt av regioninndelingen. Hører på valgdebatten, så er dere opptatt av geografisk fordeling og erfaring, og det at distriktsstemmene blir hørt. Bare si at nye Trøndelag driver å organisere seg i regionråd, det vet dere. Der sitter ofte ordfører og rådmenn som utgjør regionrådene. Og jeg tror vi skal tenke hvordan vi også kan lage noen gode strukturer mellom UFU og sånn geografirepresentantene og de regionrådene. Det tror jeg de vil synes er ordentlig, at vi finner også noen innganger rundt det. Så det skal vi også hjelpe dere med inngang på. For jeg bruker å si at jeg bruker selv å utfordre dem litt. Regionrådene har ikke så veldig mye kultur på dagsorden, og det er kanskje heller ikke så mange av de temaene som står i arbeidsprogrammet, ikke alltid. Da skal vi få til, sant, ja? Se på den neste ordføreren i salen. Så der skal vi utfordre hverandre litt. Så ha forventninger til oss. Vi skal ta utgangspunkt i det dere nå har satt opp som arbeidsprogram. Være god medspiller, hjelp dere å legge til rette. Vi hører hva dere sier som prioriteter. Vi trenger hjelp sammen med kommuner og fylkeskommunen sammen for å få satt fokus på en del av det, og det skal dere få lov til å være en kjempetydelig stemme i. Så helt avslutningsvis, før dere får lov til å springe, så vil fotografen gjerne ha dere alle sammen fram her til et bilde foran nye, fine logoen våres. Så skal jeg før jeg si takk for meg og ønske lykke til. Håper dere har hatt det bra. Takk spesielt til Tor-Erik og Ellen for tilretteleggingen av konferansen. Sånn skal vi spille dere god. Det er jobben vår. Så jeg gleder meg til samspillet. Lykke til lokalsamfunnet deres i hverdagen. Dere har mange arenaer dere er aktive på. Og så finner vi ut av samspillet med dere fra fylkeskommunen etter hvert. Så takk, og så fram hit og tatt bilde av.